CJ on the Hallo, jeg heter Stian Linnes, jobber i Oslo Skateboardforening som daglig leder. Vi styrer mest med Oslo Skatehall og SKU13. I dag er jeg i Oslo Skatehall, og nå skal jeg lære deg Axel Stall. Jep, da er vi klare for å lære Axel Stall. På norsk vil det hete å stå på akslingene. Vi sier skateboard trucks, der hjula henger fast. Når du skal klare en Axel Stall, skal du altså stå på disse to her. Oppå det som heter copingen, da tar du fart herfra, du kommer opp, du løfter framhjulet, får plassert baktrykken eller akslingen, legger den på, plasserer fremste, står litt siden det er axel stå, løfter opp tailen og dropper inn igjen. Før du skal lære axel stall, burde du kunne droppe inn og backside kickturn. Det som også er nyttig er å lære seg backside grind. Fordi hemmeligheten i å lære seg axel stall er feelingen med baktrykk. Fordi du skal ha baktrykk, baktrykk, baktrykk. Plassere baktrykk på coping før man tar på den fremste. Og kan du backside grind? Alle elsker grind-lyd, så har du feelingen. Og gjerne kunne droppe axel stall fra stående her. Da er det viktig at du ikke kommer for høyt opp. Du må ikke være stiv pinne. Du må komme deg ned, for du skal ut i buen. Er du høyt oppe, stiv, da kan dette skje, og det vil vi ikke. For å henge opp. Baktrykket, feeling, tyngde, tyngde, og droppe inn. Ut i buen, bøy beina. Da er det på tide å lære seg axel stall. Baktrykk, baktrykk. Ikke for mye fart, ikke for lite fart. For mye fart kommer du opp og opp på platået. For lite fart kommer du ut i buen, og du får ikke axel stall. Skal jeg vise perfekt fart, og det jeg mente med feeling med baktrykk, det er at nå må farten økes litt i forhold til backside grind. Du må komme deg opp på baktrykken, så at du er over kanten på copingen, så setter du på den fremste. Right, axel stall er en ting, men kombinasjonene er uendelige. Også innen axel stall. Du kan ta axel stall to reverse. Du kan ta fakey opson axel stall. Og en axel stall som rører på seg, altså grinder, heter 50-50. Axel stall, også neste er 50-50. Five-oh, eller single axel stall også. Det er å stå på baktrykken uten å sette på den fremste. Det er også en kombinasjon du må øve videre på. Og når du har feelingen med baktrykk, og har lært deg å plassere den først, for så å ta på den, så blir dette easy. Skal jeg vise 50-50 og 5-0 og axel stall reverse.